Nå reiser vi inn. Business trip to London, bitch. Yes! Nå har vi nettopp kommet frem til hotellet. Her er det så sykt fint. Sjekk den insane lampa, liksom. Sweet. Det er så fint her. Herregud. Jeg er så god at vi gikk. Nå ser jeg sikkert supersliten ut. Blir det en velkomstdrink her? Litt prosecco, det slår aldri feil, for å si det sånn. Thank you! Skål! Nå sitter vi og venter på at hotellrommet vårt skal bli klart. De visste tydeligvis veldig godt hvem Per Fredrik var her, så når han hadde booket hotellrommet, så sjefen av hele hotellet, det her er nok Londons beste hotell, liksom, hadde stått og ventet i timesvis og hadde dratt 2 minutter før vi dro, liksom, eller før vi kom. Så jeg er veldig spent på å se hvordan det hotellrommet vårt ser ut. Ikke det beste rommet på hotellet. Plutselig at de er... Sær? Ja. Slutt? Ja, og de var jo 4 stykker som ventet på oss for å servere oss forskjellige typer vin som vi ville ha og sånt. Ja, men de var 5. 5, ja. Ja, det var 5 stykker som sto og ventet på oss. For et hotell, altså, herregud. Det var insane, det er dritfint her, liksom. Altså, det her er lobbyen. Nå har vi kommet inn på rommet, og de har pyntet så fint her. Sjekk her, da. Svaner med roser og... Kjentis! Ja da! Skal jeg kose oss? Du kose oss! Åh, så ser vi det her da. Candy! Yummy, yummy! Og her kan Fredrik stå og se på at jeg dusjer! Heldigvis for den! La på trykk med den, sånn se! Trykk! Hello! Herregud! Så her! Åh, også sånn sminkespeil, det er perfekt for meg, vet du. Her skal vi bo da, chillen litt. Ah, nice! Bare champis. Complimentary. Jævlig, den gikk seriøst gjennom hele jævla cribben, ass. Ja. Herregud. Ok, er du klar for champis-skatten min? Yes! Yes! Give it to me! Give it to me! Nå er det et sushi-bit som man kan velge sushi-bit med sånn. Så er det innpakket sånn. Her er det digg sushi, altså. Var det god sushi? Jeg vet ikke det, se nå. Ja, vi kjenner det. Du lager bedre selv? Ja, det var det sånn. Ja, super det. Nå er vi forresten i Oxford Street. Du skal ha sjokolade. Jeg er i taxien på vei til Oxford Street. Per Fredrik skulle i et møte med en sånn skuespillervenn av han. Så vi skal i møte litt nå, og så skal jeg ut og shoppe litt igjen. Og det er veldig gøy. Vi har shoppet litt tidlig i dag. Og så har vi spist litt lunsj i sted med noen venner av Per Fredrik. Så ja, det er en del folk i Oxford Street nå, men det er egentlig... Ja, det er ikke sånn ekstremt mye. Det er ikke sånn overstoppet med folk, liksom. Det er veldig deilig. Det er så sykt mye fint. Jeg var her inne i stedet og shoppet masse. Men jeg er sånn, Topshop er så nice at man må bare gå noen runder gjennom. Det er ekstra fordi det er så mye fint her. Nå er jeg inne på Lush 2. etasje. Og her er det seriøst Bath Bomb-orama. Det er så mye Bath Bombs her. Det er helt sykt, altså. Sånne er det overalt. Nå sitter jeg i taxien på vei til Bakthotellet. Nå har jeg shoppet så sykt mye. Herregud. Det er helt insane. Jeg kjøpte en sånn bag. Skal vi se på stolen der og fått det handlet med, liksom. Nei. Stopp, stopp, stopp. Det var så vidt jeg fikk lukket den igjen. Med ting. Og jeg har shoppet noe sykt mye nå. Plutselig at jeg shoppet litt tidlig i dag også, som ligger på hotellet. Så nå skal jeg tilbake til hotellet. Og så bare slappe av, vente. For Per Fredrik er ferdig med det han holder på med. Nå er vi på en sånn sushi-restaurant. Vi sitter og...
meg at jeg så sulten av det. Død! Det ser ut som Wagyu beef. Det sånn super eksklusivt. Nice beef. Det god å smake? Hæ? Det klart å smake? Ja. Godt? Jeg kan bestille bitte litt dessert. God morgen, folkens! Nå er vi på vei til flyplassen. I går ble det masse shopping og litt spis ute og sånn. Nå skal vi tilbake til Sandefjord igjen. Det var veldig koselig. Er du trøtt, skatten min? Jeg er trøtt. Jeg hadde veldig mye møter her i går, så jeg er sånn sliten i huden. Ja, det skjønner jeg. Det er så fint å se gjennom London. Nå får vi skikkelig sånn tur gjennom London på vei til flyplassen. Ja. Skal vi ombord i flyet? Hjem, og nå er det ikke så super lenge til vi lander i Oslo, så det blir nei på Torp, mener jeg. Så det blir veldig deilig. Håper det, jeg synes det var gøy å se på denne vloggen her. Og husk å abonner på kanalen min, så ses vi igjen.